Ja, klokka er gått så langt at vi skal få lov til å ønske velkommen til dette store sang- og musikkmøtet SIO. Vi har jo et så fint besøk her i dag. Og det står bak meg på plattformen her, det er Sørlandstrioen, og det er menighetsmusikken fra Philadelphia Kristiansand. Og jeg tror vi skal gi dem en riktig varm velkomst her i formiddag. Vi gir dem en klapp her. Jeg håper dere forstår at dere er velkommen hit til Stavanger og til SIO. Jeg tror vi skal få en virkelig fin formiddag sammen her. Vi skal synge en sang sammen felles her, før at de setter i gang. De skal synge, og de skal vitne, og hva de gjør, det får vi se etter hvert. Vi synger sangen på 460 sammen. Navnet Jesus blekner aldri. Yeah.
Hvis folk klapper fordi at de er takknemlige til Gud,
og begeistret over det budskap som vi bringer, så er alt i orden. Men hvis folk begynner å klappe for oss at vi skulle være noen artister, da setter vi bitte liten pris på det. For vi er nemlig ikke noen artister. Og dette er ingen konsert, men det er et sang- og musikkmøte. Og det som vi ønsker når vi reiser rundt, det er å bringe evangeliet gjennom sang og vitnesbyrd. Prise han som sendte en strøm ifra himmelen. Det grep vi når vi kom inn her og så dette bildet. Her ser vi at den gikk vei innom Golgata. Den strømmen, Guds nåde strøm, den kom like ifra himmelen. Og vi vet at vann, det renner alltid ned og ned til det laveste. Og så nådde det med en dag. Og så løftet det. Det er forunderlig, for de har sånne sluser henne i Telemark. Og da vet vi at da kan du stenge for den strømmen som kommer der, og så blir du løftet opp. Og så kan du bli løftet høyere og høyere. Og venner, hvor høyt har Gud løftet oss? Jo, du kan løfte vann helt opp til kildens utspring. Og der står det i Efeserbrevet at vi er satt med ham i himmelen. Du kan ikke komme høyere. Det er vendt tilbake igjen ifra sin opphav. Guds nådes kilde som rant ned og møtte oss. Det har løftet oss like til kildens utspring. Og det er det vi ønsker å vinne. Så det var veldig gildt for oss også å få lov å komme her i dag og være sammen med dere. Litt praktisk opplysning. Kanskje noen som lurer på hvorfor vi er her. Og hvorfor Sødalstrioene sammen med menighetsmusikken i Philadelphia. Og det har seg sånn at vi i Sødalstrioene, vi har hatt en del musikere med oss opp gjennom årene. Og en av de som har vært med, det er Helge Johansen, som spiller stilgitar. Og her for et par år siden, egentlig Sødalstrioen hadde jo nærmest gått i, ikke i opplag, men det, de ligger på reia, ikke det de kaller det. Det var jo en 16 år siden vi ga jo den siste innspillingen vår. Men så sier Helge det om det har vært artig og så lavt noe sammen. Et sang- og musikkmøte i Philadelphia i Kristiansand. Og det tente vi også på. Så øvde vi litt med koret av noen av disse sangene som vi hadde i trioen, og så stilte vi opp der. Og for det første, det ble jo smekkfullt av folk. Og det ble så vidunderlig godt å være, at det ga mer smak. Og så begynte vi å snakke om, og så har jeg gitt ut en CD av noen av disse gamle musikklagsangene som ble sunget med før. Blant annet den som vi sang nå. Og dette bare ballet på oss, og så ble det altså en realitet at vi skulle lage en CD sammen med Philadelphia musikken. Og det er vi jo veldig glad for i dag. Vi har hatt det veldig gild sammen. Vi har nærmest vært i himmelen sammen allerede her. Og så fikk de tag i Kjærl Samuelsen, han som står og vifter med hendene her foran. Og det er også en Guds velsignelse for oss å ha han iblant oss. Det er han som har arrangert alt som har med koring å gjøre. Og som dere ser, han lever i dette. Og det er ikke bare musikk, men det er en åndelig person. Som er grepen av Jesus. Og så har vi alle disse dyktige musikerne her, og det er vi også takknemlige for. Jeg håper det at det ikke blir for høyt. Noe av problemet når du kommer i sånn et lokale som dette, det er å få det lavt nok, men samtidig skal alt balansere. Så jeg håper da bære over med dette om det kanskje blir litt for høy, men vær med i det som blir sungen, så vil du bli velsignet av det. Ja, han nevnte her, ja, at vi har med oss dyktige musikker. Og jeg vet ikke om noen av dere så på Da Capo siste gang. Der så der også en som stod frem og avla vitnesbyrd at han var en kristen. Og Gud hadde gitt han en gave med munnspillet. Og det er han som sitter der.
Vi er veldig glad for å ha Alf Inge med oss. Ja, det er stort å få lov til å være med og synge disse gamle velsignede sangene. Jeg vet ikke om noen av dere har kjent det å komme på avstand, ikke fra Jesus, men fra det hellige samfunnet. For mange år siden så var kona mi og meg i Amerika, og så hadde vi vært et halvt års tid i California. Vi kunne ikke finne noen plass, ikke noen kjerke i alle fall som vi følte oss hjemme i. Det var ingen norsk kjerke i alle fall. Og så kom vi til Chicago, og så skulle vi være med på søndag formiddag, akkurat som dere her. Du var utsultet. Og når en bar kom ut i gangen og så den sto der og ønsket velkommen, jeg har sagt det mange ganger, og du verden får en oppgave, de gjør de som bare står og tar i handa og ønsker velkommen. For jeg kjente en klump i halsen med i gang. Og så kom vi inn og så satt de i gang med disse gamle kjente sangene. Du må ikke tro at en dag sa dere og tenkte, å, har de ikke noe nytt? Har de ikke noe nytt å komme med? Nei, det var jo akkurat det som var så godt. Du kjente igjen atmosfæren, minnene strømmet på, alt sammen strømte på når du hørte disse gamle, kjente, kjære sangene. Og det er noe av det som vi også har hatt til hensikt med denne CD-en. At vi kunne nå noen av de som er kommet langt vekk på avstand. Men de husker dette. Det ligger der bak. Jeg har fortalt det før. Jeg var i Stavanger her og hadde møter. Petter sitter her nede, han kjenner jeg fra tidligere. Men jeg var i Stavanger og hadde møte, og så skulle vi ha et møte på Blå Kors. Og så sto det en opp der og vittnet, og så fortalte han. Han hadde sittet i fengslene på Ladegårdsveien. Ja, nå er jeg ikke sikker på om jeg sier feil, altså. Men i alle fall så... han hadde vært på en institusjon. Og det hadde gått så langt nedover. Nei, det bestemmer det. Han hadde sittet i fengslet på Ladegårdsveien, og der hadde frelsa menn vært inn. Og de hadde sunget en av disse gamle, kjente, kjære sangene. Send bud på ham, hvis navn er Jesus Krist. Han tenkte aldri mer på det. Men det var gått flere år. Han hadde drukket seg nedover og nedover. En dag så lå han på et psykiatrisk sykehus. Han lå lenket der. Og så henter Herren opp noe av dette som lå der i underbevisten. Send bud på ham, hvis navn er Jesus Krist. Og så kommer det i et vers, når tro på allting du mistet har, send Gud på ham og venter du på svar. Og så ropte han i sin nød, hvis du finnes Jesus, så må du hjelpe meg. Og så skjedde det i et nu, at mannen ble totalt frisk. Og når sykesøsteren kom inn som skulle hjelpe og mate han der, så blunket han til henne. Og da skjønte hun at her hadde det skjedd noe. Så sier hun, hva er det med det? Ja, jeg har opp på Jesus. Ja, da er jo vits at du ligger her, og så løfte han, og så gikk de henne over gangen, og så sier han, kan jeg reise hjem nå? Er du klar over det? Sa hun, du har ikke noe hjem. Og så gjorde han dette igjen. Han ropte på Jesus. Og så kommer de forbi han, og så slipper hun lapp opp i lomma på han. Så tar han opp den, så står der, du er velkommen på Blå Kors. Og da sa han, det er mulig jeg har hjem her. Og sånn var han hadde hamnet der. En sang som frelsa menn hadde vært inne og sunget. Send Gud på ham, det bar sin frukt. Og det er det vi ønsker også med disse sangene. Kunne det nå inn til noen. Og vi har noe tro på, ikke et ord som går ut av min munn, skal vende tomt tilbake. Nå har vi en sang som vi hadde til stede på det sang- og musikkmødet i Kristiansand. Han som har skrevet denne sangen. Hvor jeg lengter helt å følge Jesus. Vi ville gjerne hatt han fram og intervjuet ham, men vi kunne ikke få han fram for det at han hadde nettopp et slag. Så han satt barna i salen, og vi fikk se hvem han var. Hvor jeg lengter helt å følge Jesus. Det er ikke alltid det der var medgang for det av den grunn. Neida, der satt han nå, han kunne så vidt bevege seg. Men du har gått der videre. Hvor underbar, underbar er Jesus. Han ga sitt liv på meg på Golgata. Og jeg vet når jeg over floden flytter, jeg skal se ham. Hvilken underbar dag. Før vi synger den sangen, så vil jeg gjerne også meddele at et av medlemmene som er med i koret her, hun skulle ha vært med oss i dag. Men i forgårs, da fikk de et veldig trist budskap.
mannen Moses hade en alvorlig sjukdom. En alvorlig sjukdom. Och därmed så blev det i grunden en nöd för oss alla. När vi drog igår så bar vi i bussen. Herre, må du vara hos dig. Hon kunde inte vara med nå. Och nu hade Erling nettopp haft, kan du få komma med? Erling har nettopp haft telefon och snackat med hon nu i förmiddag. Och det är sikkert önskar om att vi ska vara med. Ja, det var ett chock för oss när en god vän, jag satt tillbaka med han på en cykel och ringte mig på i bussen och spurgade om jag ville be till Gud. Om han gjorde det efter fredag. Han får kräft, 49 år gammal. Och så ringde hon och vi grep det igår. Och spør mig det till Gud och så nämnde också för mig henne här sidan, det ska vi göra. Och Leif sa här, sänd bud på honom. Så tänkte jag, tänk för en förrätt vi har, att vi kan få lov att sända bud på Jesus. I den sanna evangelietonen så står det, vilken vän vi har med Jesus. Allt han vet och allt han mår. Tyngste byrde han oss slätter när vi vänt till han vi går. Bär i gleden som i sorgen. Alla ting till han i bön. Herre Jesus, tack för denna förväntning vi har. Att vi kan komma fram för det med alla ting. Och tackar dig Jesus för det att du står med Jans sykesäng i denna förmiddagsstund. Du kan göra långt, långt ur det som vi förstår och be dig om. Men du har sagt att vi ska be, och så ber vi i Jesu namn om att du ska fylla detta sykerom med din kraft, din styrka om han är. Jag ber om att du ska röra vid hans legeme, och vi ber om helbredelse i Jesu namn. Ett under från himmelen. Herre, så ser du till Ellen och Keter i handen. Herre, du omslutter dig som ingen andra. Och löfter dig upp och ger dig styrka, kraft och nytt mod. Tack för det du gör, Herre Jesus Kristus. Tack för denna förrätten som vi har. Att vi som menighet, som kristna, kan få lov att be till det. Med stor frimodighet. I kraft av ditt ord, Jesus, så ser du till dig och håller dig hånden runt dig i Jesu namn. Välsign mig det fortsatt. Och där är det vad du har tänkt till dig också denna förmiddag. Amen. Och jag längtar hit och följer dig. Hver en dag jeg ønsker å bli mer og mer lik min dyre Jesus. Han er mer enn mine ord kan si. Hvor underbar er Jesus. Han ga sitt liv for meg på Golgata. Oh, jeg vil nå, jeg må bare.
Jeg har spurt et par stykker i koret om de hadde et vitnesbyrd, hvis det ble tid til det, og det tror jeg vi vil ta tid til. Vær så god, Øyvind. Kan ikke du først? I Salme 86, i 11. vers, så står det sånn. Ja. Det er rart når det begynner å bli litt sånn alterert i forbindelse med stemning i møtet, så er det ikke alltid du husker å bli hva som du gjorde før møtet. Men der står, lær meg, Herre, din vei. Jeg vil vandre i din sannhet. Og så kommer denne bønnen som er i alle fall min bønn, og sikkert oss alle sammen her. Gi meg et udelt hjerte til å frykte ditt navn. Og jeg hadde nær sagt, alt ligger jo i dette, vet vi jo så godt som går under vår kjønnsen og leser vår Bibel. Dette med å vandre med Jesus, og legge vårt hjerte i hans vilje, det er det som gir oss det håp som vi virkelig kan leve på. En annen setning jeg har lyst til å sitere, for det har tonet seg i mitt indre hele tiden, ifra Johannes det 8. kapittel. Atter talte da Jesus til dem og sa, den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livsens lys. Og så er det så vanskelig, synes jeg, mange ganger å tro dette, at det til tross for prøvelser som vi opplever, kanskje personlig og i vår nærhet, kan vi tro dette? At når vi følger ham, så skal vi ikke vandre i mørket. Og derfor så tenkte jeg, lær meg, Herre, din vei. Vi ser jo det at når vi kom til hotellet i går, så var vi en liten stripe på byen, til tross for at det var litt dårlig vær. Men jeg tenkte med meg selv, takk, kjære Gud. Takk, kjære Jesus, for det at jeg får lov å være en av dine. Det er så mørkt i verden, og vi synes bare det mørkner og mørkner. Men for oss som vil holde fast ved troen, og holde fast ved den bønnen at vi vil følge Herren, så har han lovt at det skal bli lysere og lysere og klarere og klarere, inntil høylys dag. Jeg tror ikke jeg sier mer enn det, jeg bare har lyst til å si at det er i alle fall min bønn. Gi meg et udelt hjerte til å frykte ditt navn, Herre. Amen. Ja, det skulle passe veldig greit med denne sangen som vi skal synge nå. Ja. Nei, det kan jeg ikke. Men så tenkte jeg, nei, jeg skal gi deg noe av mitt. Det er ikke sånn som jeg ler at, det er mitt, det er noe jeg er veldig glad i. Og hvis den føler seg litt, kanskje ikke helt på topp, så har jeg mer enn en gang gått tilbake til 5. Mosebok, 7. kapittel, og det 6. vers. Der står det, for et hellig folk, er du for Herren din Gud. Deg har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorda til å være hans englandsfolk. Ikke fordi du var større enn alle de andre, fant Herren behagen deg. Så han utvalgte deg, for du er det minste av alle folkene. Men fordi Herren elsker deg, og fordi han ville holde deg ed, han hadde sverget deres fedre. Derfor førte Herren dere ut med sterk hånd, og fridde dere ut av fremmedelse. Så derfor så er det altså tre ord som er spesielt glad i. Det er hellig, utvalgt og elsket. Og det er så godt å vite at vi er hellige, og vi er utvalgt.
og elsket. Og en annen plass står vi er dyrebar. Tenk at vi er dyrebar. Ja, han var inne på her at han ønsker å hellige være som forfølger Jesus. Og denne sangen lyder sånn, vil du følge med til min faders hus? Vil du følge med til min faders hus? Til min faders hus? Til min faders hus? Jeg spør deg, vil du følge med? Til min faders hus, det blir fryd, ja det blir fryd. Jesus veien er til min faders hus, til min faders hus, til min faders hus. Jeg spør deg, vil du følge med? Til min faders hus, det blir fryd, ja det blir fryd. Synge en sang. Jeg elsker Jesus. Jesus elsker oss. Og det er inne på troen. Det er godt å være her. Å kjenne at Jesus er her. For det merker vi. Og det vi ønsker, det er å bringe Jesus inn i hjertene. Og det er noe vi trenger i dag, mer noen ganger, så det er Jesus. Frelseren. Han har gjort alt for oss. Tenkte jeg. Det er stort.
Vi skal få lov til oss å si lite grann i forbindelse med denne CD-en og kassetten som vi har med oss. Det er jo noe av hensikten med turen. Det er også å presentere denne her innspillingen vi har gjort sammen. Og vi har med oss massevis av kassetter og CD-er. Og som jeg sa på Vigrestad i går kveld, at dette er en evangeliseringskassett i høyeste grad. Hvis du kjenner noen av dine kjære, enten det er barn, svigerbarn, eller søsken, eller foreldre, som du ønsker så. Du ønsker så at de skulle få høre noe, men det er umulig å få dem med på et møte. Det er umulig å få dem inn under hørelsen, og det er klart, hvordan kan de tro uten at de får høre? Hvordan kan de få høre noe hvis ikke noen forkynner? Dette har vi fått, jeg holdt på å si, fra NRK-hold, at disse sangene som dere bruker, det er noe du ikke kan bruke som underholdning, for det er for forkynnende. Amen. Det var det som var hensikten, at det skulle være forkynnende. For det er et budskap, og hvis du ønsker å nå noen av dine kjære, så kjøp. Kjøp en kassett eller CD. Du bør jo ikke noe annet gi den til dem. Spør om de vil ha den. Og du er garantert at evangeliet går inn. Og i min bibel står det i alle fall at Guds ord, det er levende, kraftig, skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger igjen, inntil det kløyver sjel og ånd, leder mot og mag, og dømmer hjertets tanker og råd. Vi er veldig glad for at vi kan gå med den slags sanger ut på denne. Og uansett hva de måtte ha å kritisere denne her CD-en, hvis det er de, forløpig har vi ikke hørt kritikk, vi har bare nesten hørt for mye rose av det. Men hvis det skulle være noen som skulle kritisere, så kan de ikke kritisere budskapet. Det er bare så godt som det kan få blitt. Det er fødte sanger. Så det var den siden. Og så skal de visst nok ta opp en kollekt. Og vi sier takk for det den enkelte er med og gir. Det er jo selvfølgelig til menigheten her. Men de sa seg også villige til å være med og dele noen av de utgiftene som der er med en sånn en tur som dette. Og vi sier bare hjertelig takk til den enkelte for det du måtte ha å gi. Så skal vi få høre noe instrumentalt ifra disse. Og apropos instrumentalt, der ligger også en kassett der nede. Med bare, og på å si åndelige sanger, instrumentalt. Og det er Helge Johansen som spiller stilgitar her. Han har spilt inn en, og jeg er ganske sikker på, da har hørt de her på nær radioen, her i distriktet. I alle fall på Karmøya, vi var der for en tid tilbake, der lå han på miksebordet. Så det var tydelig at de brukte den der borte. Så den ligger også for salg her nede. Kassettene koster 90 kroner, og CD-en koster 150. Ja. Ah!
hjertet hvordan Jonasson ble kastet over bord. Det finnes mange, mange andre der i Bibelen som jeg gjerne ville skue i min syn. Snart en dag så skal vi atter se den andre. Sangen her, og vi hadde liksom pladeslepp i Philadelphia i Kristiansand, for det var vel 14. april, så har vi en chilener der i menigheten, en gild troende broder, og han hadde vi fått øvd med, og han sang et vers på spansk. Det ble litt en opplevelse. Det ble litt en opplevelse. Etter han hadde sunget det verset på spansk, så stemte alle i, det skal bli et herlig møte der i skyen. Og jeg må si, det greip mitt hjerte til den grad. For i denne personen, mørkhud av han, så jeg hun troende mennesker ifra hele verden. Når vi møter vår Herre Jesus, Jesus kjær skal lede møte der. Når vi møtes skal vi sky. Og så står det der i Tessalonikerbrevet at han skal herliggjøre oss når han kommer. Han skal vise seg herlig i sine hellige og underfull i alle de troende. Da skal verden få se hva han fikk ut av forkomne syndere som trengte nåd i denne verden. Da skal de få se når han holder utstilling på sitt mesterverk. Ja, det blir vidunderlig.
den siste sangen, så skal vi gi ordet til tredjemann i trioen. Det er oss to som synger den. Men det er altså tredjemann i trioen. Det er Kåre Dotter. Han synger ikke, men han spiller trekkspill, og han er rundt og virker kanskje mer enn noen annen og møter rundt i distriktet på Sørlandet. Ja, jeg kan ikke akkurat kalle meg noen sanger, men det som jeg lever for, ja. De sier det mange, det eneste sanger jeg synger, det må være vårdelse. Den kan ikke alle se at den kan synge. Det blir synlig på utsiden. Hør nå, det som jeg egentlig ønsker å være med. Jeg satt jo på danselokalet og var med og spilte Liv i Finnskogene og slike ting, så det var livet før. Og så kom den der stadie i ditt liv da du ble omvendt. Og jeg må si, det er en beretning som har grepet meg kolossalt gjennom alle disse år som nå har vært omvendt. Det er da tjeneren i 1. Mosebok 24, da han fikk i oppdrag av Abraham å utvelge seg en brud til hans sønn Isak. Det er en fantastisk beretning. Den kjenner dere alle sammen med Rebekka som forbilde på bruden. Hør dere, det er mest fantastiske oppdraget som et menneske har fått. Tenk dere å få et oppdrag der tjeneren som er et bilde på den hellige ånden, uten å ha et eneste bilde å vise til. Han hadde ingen å vise til når det gjaldt brudgommen. Men tjeneren fikk et oppdrag, og bare ved å tale ord og forkynne Isaks egenskaper. Tjeneren dro ut, og så dro han med dette målet i sikte. Tenk om jeg kunne klare å utvelge en brud til sønnen Isak. Hør nå, det var nøyaktig det som skjedde da han dro av sted. Jeg ser for meg det oppdrag han fikk. Men han skulle først bli velsignet på reisen, og så ser vi da han kommer til brønnen, og så kommer denne nydelige bruden Rebekka ned. Hør dere, det er en vidunderlig forbilde på det møte vi er sammen om i dag. Det er ingen av oss her som er i stand til visuelt å vise et bilde av himmelen, av den Herre Jesus. Der er laget mange menneskelige tanker om det. Det er malt på bilder. Overalt i bedehusene når du kommer rundt i landet, så ser vi at det er mennesker som har dannet et bilde med penselstrøk. Og det var nøyaktig det samme tjeneren fikk i oppdrag. Han skulle dra ut, og så skulle han male et bilde bare ved å snakke ord. Tale om Isak. Hør dere, og når Rebekka svarte, ikke om og men, ikke masse slags ja og tja og det ene med det andre, men du fikk det konkrete spørsmålet, vil du bli Isaks brud? Så kom det to bokstaver ut av hennes munn. Ja, ja, hun ville bli Isaks brud. Hør dere, da jeg ble gift med kona som sitter der nede, så var det et svære sjø, altså, å finne seg i brud, altså. Jeg ville aldri godta at noen andre skulle velge bruden. Den måtte jeg personlig sørge for. Og jeg fant jo på en kafé. Hun serverte mat nede i Kristiansand. Og jeg som kom langt opp fra landet, jeg sa at jeg hadde bare en overlevelsesmulighet. Det var at jeg måtte gå på kafé. For er det noe jeg ikke kan, så er det å lage mat. Det er elendig. Men så fant jeg bruden. Hør nå. Og den dagen vårt i fjerde kirke, om du tror det eller ei, det er det største øyeblikket i mitt liv. Da jeg satt der oppe, og hørte brudemarsen stemte i, og se bruden komme inn gjennom døra. Tenkte den, og sånn var det ikke for Isak den kvelden, da han gikk ute ved brønnen ved Lagerøy, står der, og han speida ut over marken. Hva var det første han fikk se? Han fikk se kamelen. Kamelen er alltid bildet på løftene i Guds ord. Rebekka ble løftet opp på kamelens rygg, og så ble jo båren hjem. Og derfor har jeg sagt mange ganger i vitnesbyrd, jeg liker slettest ikke den sangen som man er aldri så fin sånn sett. De synger om igjen, tett ved siden vi går Jesus, alltid vil han være der. Og jeg liker ikke den sangen, for han er bare ikke sang. For Rebekka skulle ikke gå ifra sitt utvelgelsested og hjem til Isak, men hun skulle bli båren hjem. Hun ble båren på kamelens rygg, som er bildet på løftene i Guds ord. Det er ingen av oss som sitter her som når himmelen i egen kraft, med å streve og gå på egen kraft, på egne bein. Men ved å bli løftet opp på kamelen, så blir Rebekka båren like til teltduken til Isak den kvelden, da Isak speider utover. Og derfor var det første Isak så, det var kamelen. Det var kamelen, og etter hvert som kamelen nærmer seg, så ble det øyekontakt med Rebekka og Isak. Hør dere, da hadde tjeneren gjort sin jobb. Tjeneren hadde gjort sin jobb. Han hadde ført Rebekka ut ifra
i forvelgelsen gjennom ørkenvandreren, som en ørkenvandrer gjennom denne verden. Og så kom den kvelden da Rebekka fikk øyekontakt med sin Isak. Hør dere, i det øyeblikk så skiltes tjeneren og Rebekka, for nå gikk Rebekka inn til Isak, og så står det så ble Isak trøstet til savnet av sin mor. Og det skal bli en underlig dag, dere, da den Herre Jesus skal få sin brud hjem som lønn for hva han måtte lide på Golgata. Hva han måtte gjennom i kamp og strid for å utvelge seg sin brud, utelukkende ved at der maler sitt bilde av den Herre Jesus på Golgata. Og det er derfor vi går rundt, og det er derfor jeg er med. Jeg har ingen egenskaper utenom. Ikke kan jeg være til å synge heller det ene eller det andre, men det trekspillet der, for jeg ble omvendt fra danselokalet, så har jeg sagt at det er utrolig hvis jeg kan bare si, nesten bare si, ja, Jesus, bruk meg der hvor jeg vandrer frem. Så er vi våren der i Hemhammerumhallen, i Danmark, i Syd, og jeg var med for samme folk i Karasjokk, på Kautokeino, og inn på fjelltoppen. Bare med sunn, hvor vi har dratt på det der trekspillet, og jeg blir med til del velsignelse mange, mange år. Hør dere, det er mange av Guds folk i dag som går glipp. Jeg vil si til dere unge, dere som er unge som skal begynne livsreiser, sett, gi ditt liv til Jesus. Gi deg til Jesus og bruk de egenskapene som han har gitt deg. Det er alltid plass for deg. Herre Jesus, jeg vil takke deg for at denne formiddagsstunden kanskje kunne det være en ungdomssjel som kunne reddes for evigheten. Herre Jesus, om de kunne svare som Rebekka, ja, jeg vil høre deg til ifra nå av. Og så vil jeg tjene dem med alt det som er eier og egenskaper. Jesus, bruk meg der hvor jeg vandrer frem. Som ditt lys, ditt salt, la oss vise på kommende igjen. Sann og tro i alt. Amen. Så er vår vandring slutt.
jeg sitter opp. Jeg står her og tenker på, kanskje det er noe i denne forsamlingen. Så fattig var du før du kom inn, men enda mer fattig føler du det nå, hvis ikke du er med på dette. Hvis du vet at den dagen, når den kommer, så er det din ulykkesdag. Det fortelles da det at Amerika hvordan gikk frem og tilbake mellom England og Amerika, så var det en dag der, to stykker ombord, som ankomsten til England fortonte seg høyst forskjellig for. Den ene, det var en forlovet jente som skulle hjem, møte gutten sin, de skulle gifte seg, hun skulle møte brudgommen. Den andre, det var en forbryter som var sendt hjem. Han grudde seg, han håpte bare lengst mulig at det ville ta lengst mulig tid til de var til lands. Hvorfor det? For han skulle dømmes når han kom til England og få sin straff. Så han skulle møte dommeren. Den ene skulle møte bruden, den andre skulle møte dommeren. Min venn, dette kan du omgjøre nå i formiddag. Det er så enkelt som jeg var inne på i går kveld. Det er bare å si ja. Det er bare å si ja ifra ditt hjerte. Og du kan gå hjem som en beriget person, du kan gå hjem som et lykkelig menneske. Tenk, nå kan jeg også si, tenk når slekt og venn og alle møtes der, og så jeg skal få være med. Ønsker du å være med? Vi kan gjerne ta deg med i bønn. Har du lyst til å gi deg til kjenne hvem du med måtte være? Be for meg. Rekk opp din hand. Gi deg til kjenne. Jeg ønsker å være med når Jesus kommer og henter sine. Du må gjerne rekke opp din hand og gi deg til kjenne. Og så ser forsamlingen her hvem du er. Og du kan få oppleve det samme som jeg fikk oppleve en gang, som jeg også hadde bestemt meg for å gikk til møte med en kristen. Men det var litt så tungt, og det var litt så vanskelig og vondt, at jeg tenkte, blir det anledning til å gi uttrykk for at jeg trenger forbønn, så skal jeg gjøre det. Men når anledningen kom, da kostet det meg enormt. Men allikevel så tenkte jeg, ikke ta om djevelen skal ikke forhindre meg denne gangen. For det som redningen er, det setter alltid djevelen opp et hinder. Så jeg reiste meg opp og rakk opp min hand. Og så fikk jeg oppleve, på neste dag, så traff jeg en av vennene, og så kom han over gata, og så tog han med meg begge hendene, så sa han, kona mi kom hjem i går kveld og fortelte at du hadde med dem forbønn, Leif. Vi hadde det med i vår bønn. Når vi skulle legge oss i morgen, men på bønnlista vår, det kan du få oppleve. Bare med å gi til kjenne, så de andre ser. Dere er en som har det vanskelig, som har det vondt, som ønsker at vi skal ta den med i bønn. Hva da nå? Vær så god. Gud velsigne deg. Hva da flere? Gud velsigne deg. Kan godt være noen i koret som ønsker at de vil gjerne forbønn. Det kan bli tungt, det kan bli vondt, det kan bli vanskelig. Derfor har Gud gitt oss noe som heter det hellige samfunnet. Be for og med hverandre. Be hverandres byrder og oppfyll på den måte Kristi lov. Gud velsigne deg, kjære. Ja. Masse. Jeg vil spørre en av de i koret, kan ikke det lede oss i bønn? Du, Øyvind, ja. Det kan godt være at du ønsker også at du får komme frem og bøye dine kneer på en særlig måte gittkjenne. La det være fri til det, Vassus. Vi fikk greie på det før møtet, her må du bare føle helt fritt. Og det som jeg ønsker, det er om vi kunne være til hjelp for noen som har det vondt. Herre, takk at du er midt iblant oss, Herre. Takk at du har vært her med din hellige ånd, Herre. Halleluja, Herre. Vi kjenner at du har talt til vårt hjerte, Herre. Kjent din milde dragen røst, Herre. Kjent disse dragningene, Herre, til den himmelske verden, Herre. Halleluja, Herre. Jeg ønsker å takke deg for det håp du har kalt oss til, Herre. Og det er en dag så skal du komme tilbake og hente oss til deg, Herre. Var det ikke så, så hadde du sagt det til oss. Men du har gått bort og du har beredt et sted for å hente oss den dagen, Herre. Og Herre, kjenner i mitt hjerte en dyp lengsel etter den dagen, Herre. Selv om vi har det fantastisk godt her, Herre, så har jeg fått smakt noe av de himmelske, noe av den himmelske herligheten, Herre. Fått sett noe av hvem du er, Herre. Fått sett noe av din herlighet. Fått sett litt av din hellighet. Litt av din allmakt, Herre.
Og det griper mitt hjerte, Herre. Se frem til den dagen, Herre. Halleluja, Herre. Og takk at du så disse som hadde det litt vanskelig den søndags formiddagen, Herre. Halleluja, Herre. Takk at enda i dag så står døra åpen. Enda i dag så er nådens dag. Enda i dag så er du å finne. Halleluja, Herre. Og takk at det er fest, det er glede i himmelen over hver eneste en som ønsker å vende om, Herre. Takk at englene står i jubelkor, Herre, når de ser hendene bli rekt opp med himmelen for å komme til dette landet, Herre. Halleluja. Du skal velsigne de, Herre. Du skal velsigne de, Herre. Velsign denne menighet her på Sion, Stavanger, Herre. La det bli en vekkelse over denne menighet, over denne byen, Herre. Halleluja. Vi trenger det, Herre. Vi trenger det i Stavanger, vi trenger det i Kristiansand. Vi trenger det utover hele landet, Herre. At du møter ditt folk først og fremst, Herre. Herre, vi lengter etter å se at dine arm fortsatt er udagt, Herre, til frelse, til tegn, til undergjerninger, til den hellige ånds utgivelse, Herre. Å, Herre, la det skje. La syndere strømme inn gjennom denne døra, Herre. La de få lov til å kjenne at når de setter sine bein inn for denne menighet, Herre, så skal de kjenne din ånds atmosfære på et så mektig måte at de blir grepet, Herre. Halleluja. La den hellige ånd hvile over denne forsamling, Herre. Halleluja, ber det, Herre. I Jesu navn. Amen. Ja, far i himmelen, vi takker deg. Takk for at du har vært midt iblant oss, Herre. Og takk for at din arm, den er ikke for kort til å frelse. Og ditt øre er ikke for tung til å høre. Herre, nå har du hørt hver enkelt sukk, Herre, og de hender som er rakt opp. Takk for at du kjenner dine på jord. Du vet hvor vi strider, du vet hvor vi bor. Mot søgende sjeler, du styrer din gang. Og der hvor du kommer, blir sorgen til sang. Herre, når vi vil be for den enkelte som har si hånd opp, og du som kjenner behovet. Herre, vi ber ikke først og fremst om søde følelser. Det kan være godt, Herre, men vi trenger noe tryggere, noe sikrere, noe fastere, Herre. Derfor så ber vi, når de åpner sin Bibel, måtte du da tale personlig. Herre, si ord. Ord som de kan holde fast ved, Jesus. Halleluja. For takk for at ditt ord, det står evig fast i himmelen. Ja. Far i himmelen, takker deg for denne stunden og ber om din velsignelse over denne forsamlingen. Vi ber Jesus for byen her. Og som øynene nevnte, den flokken som vi så i går kveld, visste de bare hva som tjener til fred. Men det er skjult for disse øyene. Herre, vi Jesus, vi ber om vekkelse over Stavanger. Vi ber om at forsamlingene her, Herre, kunne bli tent i brann. At de kunne se Jesus og få en lengsel i sitt hjerte etter å få tak i denne fred. Så legger vi fortsatt dagen i dine velsignede hender og ber oss om din velsignelse og vår samvær på møye, Herre. Jesus, kunne du krone det med sjelers frelse. Det var vårt ønske i Jesu navn. Amen. Kan vi stemme det siste koret om igjen? Vi går vel. Ja, det har vært en sterk opplevelse å sitte her i formiddag. Gjennom den sang som har blitt formidlet, vi har blitt løftet opp imot himmelen. Samtidig så har jeg opplevet at Gud, hjelp oss til å nå de som ennå går på synderes vei. At de får del i det samme håp, i det samme glede. Og det er det som må være vår bønn her i formiddag. Bring oss nærmere deg, Herre, men hjelp oss til å bringe også syndere inn i din nærhet. Så vi bare får lov til å takke dere for det dere har gitt oss her i formiddag. Det er ting som har røpet mitt hjerte, så det her beveget. Men jeg tror også at du har gjort det som har vært til stede her i formiddag. Så vil jeg bare minne om møte i kveld. Bønn klokken 6:30 og møte klokken 7 i kveld. Og det sier oss musikken Soli med. Og så kommer vi mer tilbake til bekjentgjørelsene i kveld, det som ligger foran. Så da sier vi takk til dere. Oh,
Ja, takk for oss. Da vil vi bare si hjertelig takk for oss, og ta gjerne med kassetter og CD-er som ligger ned på bordet der nede. Bilforretningen AS i Hillevågsveien selger Nissan. Fra den minste til den største. De har distriktets fineste bruktbilhall, og ellers alt det du trenger til bilen din. De har delelager, verksted, karosseriavdeling og klargjøring. De selger også Fiat og Davo, så du bør ta turen innom Hillevågsveien, rett med siden av Rogalands Avis. Hotell. Inne har vi et moderne, velutstyrt konferansesenter med lyse, luftige lokaler. Vi har et historisk miljø og en særegen atmosfære. Det vil nok sette en ekstra spiss på selskapet ditt. Jo, dette er litt annerledes. Sola Strand Hotell. Se på storbilen Hyundai Sonata. Ved siden av alt standardutstyret får du aircondition til kun 3000 kroner. Eller soltak inkludert i prisen. Prøvekjør Sonata nå, så har du en velutstyrt og sikker bil før sommeren. Autogården finner du i Hillevågsveien 101.